Jeg oppfattet mange av de gutta som at de hadde ikke noe tillit til mediene, for de kommer kun når det er trøbbel. Det begynte å komme fram en del nyhetsreportasjer om gjenger som oppstod i en del av Oslo, sør i Oslo, Holmlia, hvor jeg selv er oppvokst. Og begynte å lese disse reportasjene, så begynte det å vokse en uro i meg. Altså, er det blitt så farlig? Og så var det bare så pent, og det var så grønt og så stille. Og det er også sånn at de er opptatt av å hjelpe hverandre, sånn at folk ikke skal havne i kriminelle gjenger da. Gjennom prosjektet har jeg prøvd å vise et spekter av hvem kan være bror på Holmlia. Noe av det jeg har styrt mest med og slitt mest med som fotograf, at du kan ikke få inn alt i et bilde. Jeg vet at man sier at et bilde sier mer enn 1000 ord. Men for meg så er det dessverre en sannhet med modifikasjoner. Men så faller jeg til ro fordi jeg vet at dette er mitt bidrag til forhåpentligvis historien da, om hvordan jeg så Holmlia rundt på denne tida her.